si litt om ditt forhold til SMS. Jeg har alltid drømt om å bli en gjengleder. Men jeg har sånn barnestemme. Og hvordan blir jeg en gjengleder da? Jo, vær stille. Ok, du får en sjanse til. Jeg skal knuse trynet ditt. Så hvordan fikk jeg respekt? Jo, med SMS. Så hva kaller gutta meg nå? Silent Boss. Og hva er det? Jo, det er bra. Nå gir Digius 6000 SMS til alle nye Digius Friends, Zero og kontrollkunder.